fordi at vi trenger deg mer. Vi trenger deg mer og mer, Herre. Jo lenger vi lever med deg, Herre, jo mer ser vi at vi har trenger deg i hverdagen, far. Vi trenger deg hvor vi enn vandrer, far. Fordi at du er lyset vårt, Herre. Det er du som skal lyse igjennom vårt, så vi kan stråle din herlighet, Herre. Formidle din kraft, Herre, ut til de som vi møter i vår hverdag, Herre. Mer enn noen ganger, far, trenger vi denne kraften, trenger vi denne sannheten, trenger vi ordet, som Gunnar Malena sa. Det er vår veiviser, Herre. Det er ordet som skaper. Det er ordet som gjør ting, Herre. Du talte og det skjedde, far. Du bør det stå. Og vi må prise ditt navn, Herre. Herre, bare bøy meg ned for din trone, far. Jeg bøy meg ned for korset, Herre. Og jeg lar korset lyse over mitt liv nå, Herre. Og må du bare lede, Herre. Og få virke gjennom det som skal sies, Herre. Om det lider eller mye, Herre. Det skal bli sånn som det skal bli, Herre. For det er du, Herre, som har talt, Herre. Ingen andre, Herre, men det er du, Herre, som skal tale. Og tale til hver enkelt som sitter her. Tale inn i mitt liv, Herre. Du skal tale sannhet og sunnhet, Herre. For du kom full av nåde og sannhet, Herre. Priset være ditt navn, Herre. Å, Herre, vi bare lover deg, far. Å, vi blir begeistret for Jesus. Halleluja. Gud er god. Kan vi si halleluja? Gud er god. Han er her, og han vil noe med oss. I formiddag, eller i kvelden jo faktisk nå. Amen. Og når du sang denne sangen, there is power in the name of Jesus. Så husk jeg vitnesbyrd Edvard John hadde om den sangen. Han har kanskje hørt det. Han hadde en svær sangkonferanse eller noe sånt nå i Europa, i en svær sal. Mulig han skulle formidle ord i tillegg, men så sier den hellige ånd til ham, du skal ikke si noen ting, du skal kun synge there is power in the name of Jesus. Så tenkte han, oi, dette var litt rart, der hadde kommet folk overalt fra hele Europa for å lytte til ham. Men han var lydig, så han bare begynte å synge stille there is power in the name of Jesus. Og tiden gikk, og han følte at det ble plutselig så begynner folk å sprette opp. Jeg har fått syn igjen. Jeg har blitt helbredet her, og jeg har blitt helbredet der. Så sånn, når vi er lydige mot Guds ord, og hva den hellige ånd leder oss til, så kan det umulige bli mulig. Og det som har gått som rettes nå gjennom disse møtene, det er jo det, hør hva ånden sier til menigheten. Hør hva ånden sier til meg. Bli ledet av ånden. Er det noe vi trenger i dag, så er det å bli ledet av den hellige ånd. Så, nå er det ikke direkte, men dette er jo, altså, jeg har fått et budskap som, ja, det heter rett og slett de små revene i livene våre. Og jeg tror vi har vært frelst i 2 år, i 10 år, eller hele vårt liv. Så kan det komme småreve inn i livene våre, som vil forpløtre, sånn at ikke vi ikke hører fra himmelen, og at ikke vi ikke får tatt imot det den hellige ånd vil si til oss. Men jeg skal lese det ordet som står i Høysangen 2.15. Et vers der står det, fang revene for oss. De små revene som ødelegger vingårdene, våre vingårder står jo i blomst. Vi har så mange småreder som vil komme og forstyrre i livene våre. Og vet du, Bibelen, Guds ord, han tar ikke bare å putte inn noe, holdt jeg på å si, ut fra løse lufta, men det er alltid en naturlig forklaring, i tillegg til den åndelige forklaringen. Og vet du, disse småredene i Midtøsten, som lever i ruin og ørkenhuler, de er bittesmå med store haler. De har veldig spisse tenner. Pelsen er myk, står det. De er veldig søte. Men de spisse tenner, de skjuler de helst. Og så oppfører de seg som selskapshunder. Og revene, de fornekter seg ikke. Det er ikke for ingenting at det heter å være slu som en rev, eller lur som en rev.
Og det er akkurat med det samme med de smårevene som er i Guds vingård, som er inni ditt og mitt liv, som vil prøve å komme inn og viske inni oss at det er ikke så farlig. Det er ikke så farlig. De profeterer gjerne, alt er bare bra. Bare hold på, du er ikke så god. Det går så bra. Alt er bare fint. Og det er ikke så farlig. Det er ikke så nøye. Bare vi har Jesus, og vi er glad, og vi er... den der lille løgna, jeg sa, det var jo jorda, kanskje jorda, det er så farlig. Og så jeg en film, han var bittelitte grann på kanten, men herligheten, det var ikke heller så farlig. Og så sa jeg jo noen naboen da, som ikke var så pent, men det var jo sant. Han er jo bare sånn, han er jo fordragelig, rett og slett. Han kan ikke fordra han. Men, og så kan vi fortsette og fortsette. Det er din rev som kommer inn. Og så rettferdiggjør vi så veldig godt det vi sier, og det vi er, og det vi gjør. Vet du, når jeg ble frelst, jeg hadde jo vært frelst til jeg var 16,5 år, og da gikk jeg ut i verden, og jeg hadde vel egentlig fått med meg en veldig kritisk ånd til mange ting når det gjaldt det kristne, og jeg tror faktisk det var en del av et menighetsliv en stund. Det var veldig mye at du og sånn og sånn. Så når jeg ble frelst igjen, så hang den kritikkens ånd i meg. Altså, når jeg kom inn på et møte, så hørte jeg ikke etter hva som ble sungen og talt. Fordi jeg var så opptatt av hvordan det ble sagt. Hvem som gjorde det. Og så var hun der, og så har jo hun sånn, hun ser jo sånn, hun kan ikke gå sånn på et møte der. Og masse sånne ting. Og jeg var ikke klar over det selv, hvordan det skadet mitt kristenliv. Men så var det en god, gammel, trofast gudstjener. Han er gått hjem nå. Godt er han er Holger. Ja. Så var vi fremme til forbønn, og egentlig visste jeg ikke hvorfor jeg gikk fremme til forbønn. Jeg følte ingenting spesielt, men jeg bare visste jeg skulle gå frem. Så kommer Holger til meg, så legger han hånda på hodet mitt, så sier han, i Jesu navn, du ånda kritikk, forlatt denne mennesken. Og puff, så gikk jeg i bakken og utspratt kritikkens ånd. Det skal jeg love deg. Og etterpå, jeg husker nesten ikke hvordan jeg hadde vært. Det var fullstendig vekk. Det var ikke overhovedet opphengt i den tingen lenger. Så det er faktisk en åndsmakt, den kritikken. Men så har vi alle de navnene som jeg nå sa, som kan komme inn i våre liv så lett og så enkelt. Og så har vi så lett, hvis en begynner, så tar den andre tak, og så fortsetter vi sånn. Og så sier den der lille reven at Bibelen er jo så gammeldags. Vi må lese den i lys av denne tiden. Vi kan ikke tolke den sånn som det står, men vi må få tolke den sånn som verden er i dag. Og nå er det jo en stund siden nå der Helga Haugland byfoglin var sånn presens for alle biskopene. Men hun påstår jo at Paulus visste ikke hva homofili var. Han visste ikke hva homofili var, og så er det gamle testamentet fullt av beskrivelse av dette. Og Paulus har selv skrivet masse om det nye testamentet. Men så langt kan de små revene komme inn i våre liv og ødelegge våre liv. Må tro om jeg finner troen, sa Jesus. Og det synes jeg på en måte. Han sa ikke, må tro jeg finner vekkelsen jeg kommer. Men må tro jeg finner troen. Og uten vår tro så går denne verden under. Uten vår tro og vår følgelse av Guds ord så går denne verden under. Du og meg har blitt gitt et mandat og en kall til å forkynne Guds ord og være vektere på muren. Han lette etter noen som ville stå på muren, men han fant ingen står der i Gamle Testamentet. Må du og meg bli en vekter på muren og fange disse revene, ta tag i dem, som du sa. Vi kjenner når det er åndsmakten. Vi kjenner når det ikke er fra Gud. Vi skal kjenne når det er usynd. Har Gud virkelig sagt til alle disse revene? Det djevelen sa til Eva, har Gud virkelig sagt? Han kaller seg ikke bare djevelen, men også Lucifer,
som betyr lysets engel. Og hvis vi tenker på hvem han virkelig var i sin tid, han var den høyeste av englene. Han var den høyeste lovsangsleder. Men han ble hovmodig, og han ble stolt. Og vet dere, hovmod og stolthet er ursynden. Alt springer ut ifra de to der. Så det er så, og jeg leste jo meg som hadde vært ute i verden med masse, vært inne i masse av det okkulte og masse av disse tingene. Hun har blitt frelst, virkelig radikal, fornyet og frelst. Så har hun lagt seg i badekar hjemme. Og plutselig kommer Lucifer fysisk til stede inn til henne. Og hun sa det, jeg lå der, jeg visste det var Lucifer, for jeg kjente godt til ham fra mitt gamle liv. Jeg lå der, han var så vakker. Han var så vakker, du snakker om lysets engel. Han var så vakker, det var en sånn magisk tiltrekning, som hun sa. Og han sa, kom tilbake til meg, kom tilbake til min verden, og jeg skal gi deg alt. Og hun sa, det var like før jeg trådte ut av badekaret og fulgte ham. Men takk og lov, sa hun, jeg holdt fast ved Jesus og ved blodet. Jeg begynte å rope ut blodet. Blodet, blodet, og han måtte vike. Sånn en magisk tiltrekningskraft kan han ha når han kommer som Lucifer. Og du og meg, vi har så mye. Altså, jeg vil bruke meg selv, fordi at mitt vitnesbyrd, det kan ikke lyve. Og du kan si, deres fleste her som kjenner meg, vil jo alltid si, ja, jeg har vel egentlig alltid vært veldig snill og god hjerte i meg selv. Men oppi det, så kan du være selvrettferdig. Du kan ha veldig selvrettferdighet i ditt liv. Du kan tenke, ja, jeg har jo rett til å gjøre det. Det er min rett til å gjøre det. Det skulle jo bare mangle herligheten, altså. Fordi at han sa jo dette meg, så det skulle jo bare mangle at jeg sa igjen. Eller, til og med det skjedde, og da det skulle bare mangle at jeg oppfører meg sånn. Vet du hva? Du og meg har ingen, jeg har ingen rettferdighet. Jeg har ingen rettferdighet. Herren er min rettferdighet. Min rettferdighet er kjødet. Det er kun Guds rettferdighet som er sannheten. Det er den rettferdigheten som jeg må ta tag i, og den rettferdigheten, den står alltid i Guds ord. Altid må Guds ord være det som styrer mitt og ditt liv. Og ikke skjule oss bak som mange andre benevnelser. Og vet du, disse søde, små, farlige revene, de fornekter seg ikke. De kan komme i så mange forkledninger, og de vil rive ned muren rundt vingården. Du og meg har en mur rundt våre liv, og den muren er at vi fyller oss med Guds ord. Vi fyller oss med det som er sant. Vi fyller oss med det som er sunt. Og det er den de vil komme og ødelegge. Og da er det ikke lenger så viktig, da ser vi for mange kristne. Den muren er revet ned. Han er brutt ned. Så de får virke fritt rundt disse små revene i livene våre, i manges liv. Dere ser rundt forbi i dag, altså i kristenhetens navn, så er alt tillatt. Bare alle er enige, så kan vi gjøre hva som helst. Det er ingen grense lenger. Det finnes ikke grense lenger. Og dette synger disse små revene så fint. Det er ikke så viktig. De sier ja takk, begge deler. Ole Broms melodi, ja takk, begge deler. Ole Brom, han sier veldig mye fint, altså. Men vi kan ikke si det som kristne. Vi må, det egoet vårt som vil alltid får ting helst igjennom. Derfor hvis vi bare slipper, altså som djevelen, nei Gud i verden, jeg ga han lille fingeren. Jeg skal bare ha en lille finger, bare bitte grann. Et halvt år gir jeg det, vil jeg være der ute i verden. Prøve å smake på det som er ute i verden. Ga han lille fingeren. Han tok hele meg i 25 år. Hele meg i 25 år. Enten tilhører du Guds rike, eller så tilhører du djevelen. Om du er aldri så snill og god, du kommer ikke til himmelen. For det er om du er snill og god. Det er kun Jesu navn da, som bringer deg til himmelen. Og det er kun han som får deg dit. Så
Så det hjelper ellers ingenting. Og hvis jeg slipper inn en av disse små revene, så kan vi lege litt i sammen, og så kan vi ha det så kjekt, og ja takk, vi danser litt, og så drikker vi litt, og så gjør vi litt sånn ditt, og så gjør vi litt sånn da, og så er det ikke så nøye. Men det er ikke så lenge, så tar han en finger til, og så tar han enda en finger, og så tar han hele oss. Det du og meg skal kjennes på, det er fruktene våre. Det er Galaterbrevet 5. De 9 fruktene, for det er vår karakter. Fruktene er din og min karakter. Som min elskede sa, det hjelper ikke om vi roper halleluja til taget lett, eller om vi taler i tunge, eller om vi profeterer som vi blir blå. Det hjelper ingenting hvis ikke vi har karakter i våre liv. Og forvalter dette som etter Gud til Guds ære. Ikke for at, hør på henne, altså. Hun kan profetere henne. Hvis det ikke er i kjærlighet og i ymmykhet, og at Jesus blir arbeidet, så gagner det ingenting. Ingenting. Og så vet dere en annen ting om disse små ørkenrevene. De venter til tiden er moden. Så kommer de inn, og så forvandler de vår Guds hus til denne verdens hus. De tillader alt i kjærlighetens navn, i humanismens navn. Og så glemmer vi at det er agapekjærlighet. Det er snakk om. Og det snakker så mye om kjærlighet i dag. Det er kjærlighet overalt. Det som er kjærlighet er at vi drukner kjærlighet. Og det er kjærlighet, ja, jeg skal ikke nevne det en gang, og galt det er. Men vet du, der synes jeg det står så veldig fint i Korinterbrevet, i kjærlighetskapitlet nummer 13. Kjærligheten søker ikke sitt eget. Og hva er det dagens kjærlighet søker? Jo, det er meg, meg og meg sin. Jeg skal ha det godt, jeg skal kjenne godt, jeg skal gjøre ditt, og jeg vil gjøre datt, for det at mitt kjød skal kjenne på velbehaget og ha det godt. Og disse revene, vet du, de spiser hverken bladene eller fruktene på trøveranken, men de går inn og spiser barken. For de vet når barken blir tatt av, da dør hele treet. Derfor er det står at du og meg, våre røtter skal være plantet ved levende vann, sånn at vi hele tiden tar næring ifra Guds ord. Men det er det revene gjør, de spiser barken, så dør hele treet ut. Det tørker inn. Derfor er det livsfarlig. Og vet du, en ørkenrev kan knekke mangfoldig 100 planter i løpet av en natt, når den får komme inn og få gnage barken av disse her. Så de er livsfarlige. Og derfor er det disse røstene, disse revene, de bare søker at jeg må bli tilfreds. Jeg må bli tilfreds. Jeg må bli tilfreds. Jeg må bli tilfreds. Det er meg, meg og meg som, det er det alt dreier seg om. Men vet du, i ditt og mitt liv, så er det ikke det det dreier seg om. Det er Jesus. Det er Jesus, og det er atter Jesus. Han tar ikke glansen av livet. Det er han som hyller min vei. Og det er vidunderlig, for han er livet. Jesus er ditt og mitt liv. Og den sangen synes jeg er så fin. Han tar ikke glansen av livet. Den må du øve inn og lede. For vi har du hører deg dårende røyster som lover deg gullklim og glans, men ingen legger lys over vegen som Jesus og kjærleggen hans. Er ikke det fantastisk? Det er bare helt nydelig det. Og i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet er Gud. Og ordet ble kjød, og det tok bolig iblant oss. Den som angriper Guds ord, de angriper egentlig ikke du og meg, men de angriper det sanne vitre som er Jesus Kristus. Det er han de angriper. Og de falske profetene i dag, de falske profetene i Guds vikår, de angriper livets tre, Guds ord. De river det i stykker. Og det farlige som du var så inne på, altså, det går som en tråd etter henne, det er det at det ordet, at det som er så farlig, at
Guds folk leser ikke ord i dag. De har sluttet å lese Bibelen. Det er testamentet som, det er vår GPS. Det er det vi manøvrerer etter. Det står i Hosea 4:6 at mitt folk går til grunnen fordi de mangler kunnskap. Vi må bli grunnfestet i ordet. Det må være maten vår, altså. Vi må tygge ordet, drøvtygge på ordet. Bli kjent i det. Fyll oss med ordet. Han er ordet i sannhet. Og vi bare ønsker og ber at Jesus må virkelig få, det må bli som så mange sier, det må bli en bibelvekkelse. Vi blir så grepet av ordet, at det fyller hele oss. Men også skal denne verdens barn få kjennskap til hele evangeliet, det gode budskapet i Guds ord. Hvis alle smårevene synger, alt er bare bra. Og hvis du har med forkynnet at alt er bare bra, det gjør ingenting. Jo, hold på som du vil. Kom på møte og vær glad. Og så holder du på som du vil. Det er ikke så nøye. Ingenting er så nøye lenger. Men det er nøye. Det er nøye. Vi må ha en hellighetsvekkelse i tillegg. Vi må ha en hellighetsvekkelse. For det står at nåden kommer heldigvis først. Vi er frelst av nåden. Men så skal nåden oppdra oss til sannheten. Han oppdrar oss, og hvis du oppdrar noen, så stryker du dem ikke alltid med hårene. Det er alltid du må stryke dem mot håret. For at hvis du ser ditt barn holde på å ramle ut for fjellskrenten, så sier du, nei, det er ikke så farlig. Bare må du. Nei, du blir desperat for å redde barnet ditt. Og vi må være desperat for å redde våre søsken og våre brødre, som vi ser kommer på skjeva. Og ser de der ute som ikke har tatt imot Jesus. For du vet, kjærligheten skal flyde ifra oss og til mennesker. Det er Guds kjærlighet, det er ikke vår kjærlighet. For vår kjærlighet tillates og gjerner det vi har lyst til. Den, så sier vi, ja, men det er greit. Vi finner alltid en god forklaring på vår måte og på vår egen kjærlighet. Den tillater gjerner. Det Gud og den hellige ånd ikke tillader, men tilgir. Ja. Gud tilgir oss alle bekjente synder. Alle bekjente syndstående, så tilgir han oss. Takk og lov for det. Men her farer vi ofte vil, for han tilgir oss, men han tillader vi ikke. Om vi ikke skal fortsette, men han tilgir oss. Takk og lov for det. Bibelen dekker aldri over synd. Den avslører synd. Det er derfor det står som strid om Bibelen. For den avdekker alt som er i mørket. Avdekker Bibelen. Alt som strider imot Guds ånd. Det er av fienden. Og det får vi lys over når vi leser Guds ord. Så takk og lov at han er veien. Han er sannheten. Og han er livet. Og han er det du og meg skal pege på. Sannheten skal du og meg forkynne. Vi skal være vektere på muren du og meg i denne tid. Og forkynne Guds ord og sannheten. Men det er en pris å betale. Er du og meg villig til å betale den prisen i dag? Det koster å følge ham. For det har en pris i dag å følge ham. Vi kan bare nevne noen ting som Israel. Vi kan nevne noen med ekteskap mellom mann og kvinne. Det er bare to ting i dag. Så er det mye annet som bare kommer mer og mer, ser vi. Er vi villige til å stå i det? For da blir vi velsignet. Om vi blir forfulgt, så blir vi velsignet. Uansett. Tenk du at Jesus, han var villig. Jesus steg der for du og meg. Han visste hva han gikk til. Han visste han skulle på et kors. Han visste han ble hånet og spottet. Han visste alle ting. Alligevel var han villig til å trå ned på min skyld. Hadde bare elendig i denne verden, hadde Jesus trådd ned. Tenk hvilken kjærlighet han har gitt til du og meg. Tenk hvilken kjærlighet. Vet du, han naglet vårt skyldbrev til korset. Han naglet det til korset. Han stilte makten og myndigheter offentlig til skue om han sier. Og vet dere hva som var tradisjon i den tiden Jesus levde? Det har jeg skrivet opp, for det synes jeg
Det taler inn I dette bibelverset, og det så spennende når man ser hvordan det egentlig fungerte på den tiden. Da, hvis en person lånte penger av en annen, så ble det skrevet et skyldbrev. Men når det, den som hadde lånt penger, hadde betalt tilbake gjelden sin, så ble det underskrevet igjen at gjelden var betalt. Og så ble det hengt opp på bymuren, sånn at alle kunne lese at nå den gjelden oppgjort. Sånn det Jesus har gjort for du og meg. Gjelden betalt. Vår lengt og vår hjertes må være å være sammen med Jesus og la han bli større I våre liv. At jeg må avta og han må tilta. Og din og min viktigste oppgave det å få mennesker med til himmelen. At de skal se Jesus I oss og ha lyst til å ha noe av det du og meg har fått I våre liv. De må, vi skal være lys og sant. Vi skal ikke være en liten smårev som sier det ikke så farlig. Bare hold på med det du, det går noe feit. Bare ta imot Jesus og så lever vi som vi. Det går ikke det. Nei, fruktene skal tale I ditt og mitt liv. Og den største frukten kjærlighet. Den største frukten kjærlighet. Men for at du og meg skal få komme inn I dette, så kommer vi ikke inn I det gratis. Vi kan se på mange store Guds kvinner, men og sånn vil jeg jo ha det. Der vil jeg jo være. Men vet du, de har betalt en pris. De har betalt en pris for å komme dit. Vi betaler en pris. Jo nærmere vi vil komme tronen og nærheten med Jesus og være ett med han, jo mer må du og meg gi avkall på av vårt eget, av vårt liv, av vårt kjød, av våre egne ting. Vi må være ett med Jesus, og så må vi høre hva ånden sier. Og hvordan skal vi høre hva ånden sier når hele vårt liv fylt av uro? Og fylt av ting som bombarderer oss hele tiden fra vi står opp til vi legger oss. Da det ikke så lett å høre hva ånden sier. Derfor har jeg lyst til å lese en bønn av mamma Maggie. Hvis noen vet hvem hun så var hun en rikmanns kvinne som ga avkall på hele sin rikdom for å jobbe på søppelberget I Kairo I Egypt. Blant barna som lever på søppelbergene. Der har hun holdt på I 30-40 år. Hun veldig kjent. Hun går alltid kledd I hvitt. Men hun har en fantastisk bønn som jeg har skrivet I Bibelen, og som jeg kjenner jeg må ta inn I mitt hjerte. Som heter Livets bønn. Og det en bønn til oss alle I kveld. Og den lyder sånn. Og lytt. Lytt, for det dypt. Skal du høre ånden sier, så må først hele du bli stille. Slik at du kan lytte til ordene fra den hellige ånd. Og så må tunga din bli stille. Sånn at du kan lytte til tankene dine. For hvis jeg skravler igjen, så hører ikke jeg hva jeg tenker en gang. Så hører jeg ikke hva som kommer ned. Og så må tankene dine bli stille. Så du kan høre på hjerteslagene dine. Og så må hjertet ditt bli stille. Sånn at du kan lytte til din ånd. Og så må din ånd bli stille. Sånn at du kan lytte til Guds ånd. For bare der, I den stillheten, så kan du forlade de mange og de støyene for å være sammen med den ene Jesus. Det ikke like lett. Altid. Nei. Men der det vi får høre hva ånden vil. Med ditt og mitt liv. Og det det beste stedet å være. Jeg har sagt det før. I min tid på Leland, som ble noen år, så hadde jeg min tid morgen før jeg stod opp. Og min tid før jeg skulle sove om kvelden. Det var den stille stunden sammen med den hellige ånden. Og noen ganger så kom den hellige ånden så nært
at jeg kjente som altså, tyngda la seg over dyna. Du var bare ett. Du var den hellige ånd. Og det det godt å være. Da kan man virkelig kjenne at Gud der. Der taler han hva han ønsker med ditt og mitt liv. Og det en fantastisk plass å være ved Jesu hjerte. Og du og meg må være der i denne tida for så å kunne gå ut og være Guds krigere og Guds medarbeidere og Guds ambassadører. Der. Da kan vi gå ut. Og da kan vi gå ut med autoritet. Og da kan vi gå ut med kraft. Og da kan vi gå ut med ild. Og da kan vi gå ut med det Gud vil oss at vi skal formidle. Men først må vi være der alene med Jesus. Halleluja. Hellige ånd, må du bare komme nå. Ned i hver enkelt. Sånn som de trenger det for. La de komme. La den hellige ånd som bor i hver enkelt nå. Få høre fra du, hellige ånd. Tal du. La det bli som Samuel sa. Tal her. Din tjener hører. Kobras. I manas kikinter og sønte. Halleluja, far. Vi kan prise din navn. Det er en ånd som beveger seg. Kobras, kikras, kikinter og sønte. Halleluja. Er det noen som har en... Det er noen som har åpne møter, altså. Noen som har et budskap. Eller har noe. Så er du frimodig. Kanskje du har lagt din gaver litt død i en tid og ikke brukt den og kanskje ikke våger bruke den, men da skal du være frimodig hvis ånden minner deg om morgenen.